Har du noen gang gått deg bort, slik at du plutselig ikke finner veien hjem, eller kan se dem du kjenner? Det kan også hende at du en gang har mistet noe, noe som betydde veldig mye for deg. Å miste noe man er glad i er ordentlig ergerlig. Man kan bli skikkelig, skikkelig trist av det. Jesus fortalte en gang denne fortellingen om en som ble ordentlig lei seg av å miste noe. Det var den gode hyrde som hadde 100 sauer. En hyrde er en som går ut og gjeter sauene hver eneste dag, han passer godt på dem, og fører dem dit det er godt beite. Hver dag førte den gode hyrden sauene langt hjemmefra for å finne friskt gress, og om kvelden kom de hjem igjen. Den gode hyrden passet godt på sauene sine. Han kjente dem alle ved navn, og var svært glad i dem alle. Hver eneste kveld skulle hyrden telle sauene sine. 1, 2, 3, 4, 5, helt opp til 100. Deretter kunne han lukke porten, og de kunne alle legge seg. Neste morgen gikk de alle av gårde igjen, sammen med en god hyrde, for å finne godt og saftig gress som de kunne spise. Mens et av de små lammene en dag gikk og spiste gress, et stykke borte fra de andre, glemte det helt å lytte til hyrdens stemme. Plutselig forsto det lille lammet at de andre var blitt borte. Plutselig forsto det lille lammet at det var blitt alene. Lammet ropte på de andre, men det kom ikke noe svar. Lammet lette etter de andre, men kunne ikke finne dem. Det begynte å bli mørkt, og lammet følte seg litt redd. Hva om jeg aldri finner hjem igjen, tenkte det. Tenk hvis det kommer et farlig dyr. Samtidig var den gode hyrden kommet hjem, og han begynte å telle sauene sine. Men da hyrden telte sauene, så manglet det en. Han telte 97, 98, 99, og så var det ikke flere. Den siste var borte. Den gode hyrden visste med en gang hvem av dem som var blitt borte. Han skyndte seg ut for å lete etter det bortkomne lammet. Han lette på alle de stedene de hadde vært den dagen. Han lette på fjellet, og han ropte på lammet. Og endelig, etter en lang tids leting, kunne han høre lammet breke. Lammet ble så glad for å bli funnet, og den gode hyrden ble så glad for å finne igjen lammet sitt. Man kan bli ordentlig ulykkelig hvis man mister noe man er glad i. Jesus sa at han er som den gode hyrden, og vi er som sauene. Han passer på oss. Og hvis vi blir borte fra ham, vil han alltid fortsette å lete etter oss. Når man føler at man er bortkommen, er det litt som å ha rotet seg vekk. Det er fint å vite at Jesus er den som alltid leter etter oss og finner oss når vi føler oss som bortkomne.
Gud elsker oss med en kjempestor kjærlighet. Hans kjærlighet til oss slutter aldri.